jeg skal nå ha en morning routine video, og det er en veldig, veldig etterspurt video, så jeg er veldig glad for at jeg endelig har spilt den inn og gjort den ferdig. Dette her er liksom resultatet av hvordan jeg blir seende ut til slutt. Uansett, jeg skal vise dere hva jeg gjør om morgenen. Jeg har ikke tid til alt jeg gjør i denne videoen hver dag når jeg skal på skole og sånn, men la oss si det er en sommerdag i juni, og jeg er fri, og jeg skal ut og være med venner. Og nå ringer jeg til meg. Da gjør jeg som cirka det jeg kommer til å vise denne videoen her. På en vanlig dag så vil jeg ikke ha tid til å glatte håret, og jeg vil ikke ha tid til å dusje. På fridager så gjør jeg også det om morgenen, så da tenkte jeg bare å ta med sånn alt. Da tror jeg at jeg har sagt nok. Vi begynner. Jeg er ikke akkurat et A-menneske, men jeg kommer meg opp om morgenen, og til frokost spiser jeg da havregryn. Og jeg spiser det med melk. Og til det trenger vi et fat, en skjei, og jeg liker å spise det med sukker, fordi at jeg klarer det virkelig ikke ut. Mens jeg spiser frokost, liker jeg å bla gjennom Instagram, og dette er da grunnen til at jeg har ekstremt dårlig tid om morgenen igjen. Og etter jeg har dusjet og smurt meg inn med body lotion, som jeg da valgte å ikke vise i denne videoen, er det på tide å fuktighetsgjøre, hvis det er et ord, fjeset mitt, har meget tørr hud. Og så er det tid å finne klær, og jeg tok på med denne shortsen fra Big Book. Og så har jeg på med denne genseren her fra Vera Moda. Og smykket er fra en butikk i Thailand som heter Diva. Og nå må dere forberede dere på det mest sexy du noen gang kommer til å se hele ditt liv. Oh yes, jeg slår ut håret. Og siden håret mitt trenger å roe seg kraftig ned, sprayer jeg det med en Frizz Ease fra Merkin Oil og børster gjennom det. Og så bruker jeg en styling cream fra Merkin Oil. Og så bruker jeg en sånn hair treatment, eller kur, fra Merkin Oil. Etter jeg har tatt de tre produktene i håret, så børster jeg gjennom håret igjen. Og før jeg begynner å føne det, så sprayer jeg det med Heat Protect. Og når jeg er ferdig å føne det, så deler jeg håret opp og gjør det klart for å glatte det. Og jeg pleier å holde børsten rett foran glattefangen for at håret skal bli ekstra glatt. Bare et lite tips. Og så får jeg håret under fjeset og begynner med sminken. Først bruker jeg en concealer fra Maybelline. Den heter Dream Lumi Touch Highlighting Concealer. Og jeg absolutt elsker den. Jeg har den i farge 03. Her blander jeg min Chanel Vendemir Aqua Foundation i farge B20 sammen med en Revlon Foundation som er litt mørkere. Jeg husker dessverre ikke fargen, men jeg blander de to sammen sånn at fargen skal matche hudfargen min. Og så smører jeg det rundt i hele fjeset. Blushen jeg bruker er fra MAC, og det er denne longwear-versjonen, og den er i fargen Stay Pretty. Nå krøller jeg øyenbrynene mine og gjør de klart til å ta på mascara. Og det ser ut til at jeg valgte å begynne på øyenbrynene i stedet for å ta på mascara med en gang, men nå bruker jeg MAC sin øyenbrynsblyant. Og så for å highlight
highlighte rundt øynbrynet, så bruker jeg bare den samme concealeren som jeg brukte I begynnelsen. Her blander jeg to farger I et Dior-palett for å få en sånn naturlig farge som jeg skal ta over den nedre delen av øyelokken. I global linjen bruker jeg en øyenskygge fra Elizabeth Arden. I kept telling myself temptations would do me in. Og til mascara bruker jeg Maybelline The Rock mascara. Og på leppene så bruker jeg Max Factor sin leppestift I fargen Eternal Flame. Parfymen jeg bruker fra Naomi Campbell, og klokken jeg bruker fra Marc Jacobs. Da var jeg ferdig. Sånn blir jeg seende ut til slutt. Jeg bruker heller ikke så mye sminke til vanlig. Men jeg skal litt bursdagsstøkk etterpå, så jeg tenkte egentlig bare for å gå. Fullt ut. Ellers håper jeg at du ble fornøyd med denne morning routine videoen. Jeg veldig glad og stolt for at jeg endelig klarte å fullføre det. Og så får dere ha en fortrøyelig dag videre. Ha det!